Hei, Jan og Mattis her. Gjennom 3 episoder tar vi deg med på sommerens 2-ukers tur i Børgefjell, så heng med! Da er jeg kommet frem til Namsvannet, blitt fraktet over til enden med båten, og har 14-15 dagers eventyr foran meg her i fantastiske Børgefjell. Planen nå er at jeg skal gå opp til den første leiren, hvor jeg måtte kaste inn håndkle forrige gang, og ha en slags revansj på den. Her skal jeg gå i en 14 dagers tid, bare kose meg den første uka alene, så skal jeg møte Mattis og hans sønn Birger den andre uka. Og det som gjelder nå da, det er å få opp fiskestengene. Det er ikke sant? Allerede her så begynner det. Den er jo selvsagt knekt. Jeg skal ikke si hvem som har lånt denne her sist, bror. Jeg tror det gikk greit, jeg. Da har jeg fått kuttet av et ledd og tredd den oppi og teipet litt. Den første strekningen opp langs Virmaelva er veldig lett og fin å gå. Det er lagt ut klopper over de verste myrdraga, krysset av elv. Ikke noe problem. Han er så tøff. Tenk deg, dette er første gang han går over Stråden elv på Hengebru. Han er så flink, vet. Nå er det varmt, altså. Nå er det i hvert fall 8-29 grader. Og jeg har nok 40 kilo på ryggen. Stakkars Silas, han løper fra skygge til skygge, venter på meg. Og kommer vi heldigvis til en bekk oppi her da, så han får kjørt seg ned. Heldigvis er det ikke noe mygg her da, det er litt ålreit. Men til gjengjeld så er det jo noen tusen klegg. Biter til og med gjennom genseren. Det var ganske seige 5 kilometer. Det er ikke lenger enn det. Nå er jeg kommet dit hvor jeg måtte avslutte etter første dagen på forrige Børgefjelltur. Og jeg ble hentet med helikopter på grunn av noe A3-flimmer som jeg klarte å pådra meg. Så nå er jeg tilbake igjen. Det var deilig. Det er her Sappanelva møter elva fra Gaukarelva. Så går det over til å bli Virmaelva nedover her sånn. Ja, jeg har jo pakket ut alt for å få litt oversikt og sånne ting. Da kommer jo selvsagt kveldsbygene, så nå må jeg bare forte meg å få det inn, for nå kommer det til å bøtte ned snart. Der er kremværet på vei. Nei, her er bare å få igjen duken litt. Det er veldig deilig med litt regn også. Litt avkjøling. Vært flink. Det er planlagt en hel dagsmarsj til. Det er viktig å ikke ta for mange dagsmarsjer av gangen og bestemme seg for hele ruta. Neida. Men i hvert fall planen i dag, det er å gå 3-4 kilometer østover, sånn at jeg i hvert fall kommer forbi denne Sappanselva og kan velge å krysse der uten å måtte vade. Men jeg tror nok jeg likevel tar en kilometer eller 2 til, og så tar jeg opp til Sappansfjellet, går over et pass der, og så ned til Virmavannet og satser på leir ved Virmavannet i kveld. Det er såpass varmt ute nå at Silas skal slippe å bære kløv i dag også. Jeg får ta den. Ja, det blir lunt i dag også. Gleder meg til å komme opp i høyden. Fullt Sappanelva litt oppover, kommer til sted. Jeg tror det er riktig å krysse nå. Elva er litt vid. Det bør kunne gå an å krysse sånn cirka over her. Så får vi se. Så kanskje jeg unner meg et bad og den kulpen der etterpå. Det er egentlig ganske tvilsomt, for jeg lukter jo ikke vondt. Og vannet er veldig, veldig kaldt. Der har vi dagens mål. Virmavannet i det fjerne.
er jo nesten bare rett borti her det nå. Her tror jeg kan gå over. Holde meg her oppe. Da er det fortsatt et godt stykke ned til de litt brattere strykene, litt kraftigere strykene, som ikke er noe særlig å dette uti. Så ja, får gjøre et forsøk. Kommer til å bli søkkblaut, men det er greit nok. Og aldri kryss elva uten å ha på deg skikkelig sko. Jeg har funnet hva jeg skal slå leir. Det er på den lille morennen der ute. Jeg ser jo at det godværet er på vei inn, så jeg håper virkelig at jeg rekker det. Og få opp teltet før det begynner å bøtte ned. Så vi bare komme oss velberget over uret her, vi Silas. Og så er det opp med teltet. Jeg digger det livet her også. Det er så deilig. Ja, vi får ha konkurransen da. Hvem vinner? Møkkaværet eller meg? Kan trygt si at jeg kom fram i siste liten. Nå bøtter det ned her. Det regner og lyner og tordner så vanvittig. Da er det deilig å ligge i teltet. Nå skal jeg bare rulle ut soveposen, krype oppi og ligge og lese og slappe av og nyte dette her. Jeg tror det er en som er sliten her, jeg. Vi rakk akkurat å få opp tarpen før himmelen åpnet seg, og det rullet inn med lyn og torden, så nå sitter vi tørt og godt her, og blir værende til det har gitt seg. Så går vi heller videre ut på kvelden, selv om det blir sent. Da dro uværet forbi, kom til oss videre. Vi hadde bare gått en halvtime fra Thomasvatn før det braka løs. Men nå er klokka 9 på kvelden, det er lørdag. Jeg har med Anne Beth, Eigil og Live, og Leo da. Og vi skal gå ei uke i Børgefjell. Jan han startet i går fra Storelva ved Namsvatnet. Han skal vi møte om ei uke. Da drar denne gjengen her hjem og blir erstattet av min eldste sønn Birger. Han blir da med Jan og meg ytterligere ei uke. Da har vi gjort et par hundre høydemeter, det er kanskje 100 høydemeter igjen. Før vi runder toppen skal vi bare komme oss inn til et av de første vannene innenfor Sløkskaret. Det er blytungt, formen kunne definitivt vært bedre. Det er jeg som må be om korte pauser hele tida. Håper å gå meg i form etter hvert. Disse her ungdommene er jo sterke som okser, og det er for så vidt Anne Beth også. Vi gutta bærer sekker på sånn pluss minus 30 kilo. Damene pluss minus 20. Leo bærer maten sin fra uke, det vil si snaut 4 kilo. Da har det blitt formiddagen på dag 2. Vi har hatt den første natta her i Børgefjell. Og kom opp hit til Sløkskarkjønnan i går kveld. Slo leir ved 10:30-tiden. Fant oss en fin kolle over et av vannene her, hvor det er luftig og godt, og det er gull verdt med tanke på mygg og særlig klegg som det er mye av nå. Det er ordentlig hetebølge, så det å ha litt luft er helt nydelig. Og nå skal vi ha oss en lang og god frokost. Vi har med litt ekstra snadder til denne første morgenen, og så bevege oss videre østover. Får vi se, vi skal ikke overdrive. Regner med at det blir ettermiddagsbyger og torden i dag også, og da er det greit å ha slått leir.
Så kanskje Nedre Rørskarvannet kan være en plan i dag. Sånne morgener som dette her, altså, det er så deilig. Bare kan ta med seg alt man trenger for frokosten ut. Legge seg og nyte og slappe av. Trenger ikke myggmiddel engang, fordi det blåser nok til at myggen forsvinner. Tror jeg blir her lenge i dag, jeg. Hva sier du, Silas? Ja, 4-5 kopper kaffe senere, 2 pakker bacon og litt grann Bixit og gulost, så har jeg kommet fram til planen, i hvert fall for første halvdel av dagen. Nå har jo Mattis begynt på tur i Børgefjell, han også, med familien, i går ettermiddag. Det betyr at nå kan konkurransen begynne. Så jeg skal bruke litt tid på å fiske litt grann rundt Virmavannet her. Så får vi se hvordan det går. Og satser på at jeg allerede nå tar en tidlig ledelse. Ja, fiske til nå, det har vært ganske begredelig. Skulle nesten tro det ikke var fisk her. Så husket jeg, vet du. Forrige gang jeg var i Børgefjell, som bare ble et døgn, så fikk jeg med en gave av Mattis, som han sa, denne skal du ta fram når du har lyst til å knuse Lars i fiskekonkurransen. Og hvis jeg nå kan bruke gaven fra Mattis til å knuse Mattis i fiskekonkurransen, så hadde det vært enda bedre. Så nå er jeg litt spent på hva han har ordnet til meg her sånn. Skal vi se. Jeg har en mistanke, for han er ganske habil fisker, og når ingenting biter, og han ikke har med seg fluestanga, så har det et sånn busketriks han pleier å ta fram, og da håper jeg at det er det samme han har her sånn. Oi, oi, det er fluer i hvert fall, det lover bra. Og det er sånne bomberdupper, ja. Dette blir bra. Dette blir skikkelig bra. Her har jeg da 2 bomberdupper. Pluss noen fluer. Og et kort fra Mattis. Kjære Jan, grattis med vel overstått bursdag. Det stemmer jo nå også. Håper dette kan være nyttig når du skal prøve å slå Lars i fiskekonkurransen. Du husker hvordan det gikk sist. Hilsen Mattis. Og her ser vi jo fiskene han fikk forrige gang, når han brukte denne løsningen her. Da tror jeg jeg begynner å bli klar for action her. Der har jeg da bomberduppen. Så har jeg litt sånn nylon tråd nedover. Og så har jeg en ganske brun flue der. Jeg har ikke peiling på hva dette er for noe. Som henger løst fra hovedtråden. Og så følger vi hovedtråden videre nedover. Så kommer vi etter hvert til en flue med litt rødt på seg. Det har jeg troa på.
Det er alt for varmt nå til å flytte på seg og gå videre, så jeg har ikke brukt noe energi på å finne neste leirplass ennå. Nå tror jeg heller jeg skal ta med nye fiskeløsninger, bomberduppen og flue, til der hvor jeg så fisken i stad. Skal vi se hvordan det går. Da har jeg en halv kilometer å gå eller noe sånt. Så tipper jeg ting begynner å løsne her. Gleder meg. Ja, takk skal du ha, Mattis. Det var 3 kast, og så satt den. Skal vi se da om vi klarer å få den opp. Oi. Det er bare å få den trygt opp på landet her, og så... Ja, det går bra. Det går bra. Yes! Takk skal du ha, Mattis. Takk. Kan du se på det? Ja, det går bra. Deilig. Deilig. Jeg vil ha flere. Der satt den igjen. Den er litt større. Håper jeg får den opp. Ja, denne er litt kreftig, altså. Silas, nei, stå. Bli der. Oi. Jeg tror jeg bare skal prøve å få med dette her inn, jeg. Det er krefter, altså. Oi. Hold deg under vann. Ikke rist deg løs. Der er den sikret. Må ta livet av den fort som mulig her, uten at jeg mister den. Yes! Igjen, altså. Takk skal du ha, Mattis. Det er litt grann styr å fiske med bomberdupp og fluer. Men bedre med litt styr å få fisk enn det andre jeg holder på med. Marken er jo kokt. Den vil ikke ta på sluk eller spinner. Dette funka, altså. Dette er så digg. Ja, da er vi over 700 gram. Så jeg klarer kilosgrensa også, altså. Men ikke nødvendigvis her, men i hvert fall på den turen. Det begynner å dra seg mot kveld. Vi slo leir for noen få timer siden her ved Nedre Rørskarvannet. Etter en veldig varm marsj fra siste leir. Blir helt satt ut av den varmen her, og det er gull verdt med solhatt, selv om det muligens ikke ser ut. Og vi har prøvd å fiske med alt mulig rart. Helt dødt selvfølgelig. Det er kjempevarmt både i lufta og i vannet. Og her kom akkurat dagens ivrigste fisker tilbake. Uten fisk. Ja, du har fisket deg rundt hele vannet, du? Ja, jeg har gått rundt hele vannet, men det er ganske grunt rundt, så jeg kom ikke langt nok ut. Ja, det ble ikke noe fisk da, så... Men Live, hva er dagens rett? Heldigvis så har vi en nødløsning, så i dag blir det pasta di Parma med litt reinsdyrpølse. Hva rater du det fra 1 til 10? Under gjeldende forhold? Nei, dette er en klar 9, det. Ja, men jeg tar den. Da er jeg i gang med å lage fisken. Jeg skal bare stå og trekke i 10 minutter, kanskje. Litt lite vann, masse salt. Og så bruker jeg den krafta til å blande ut litt potetmos med. Da tror jeg at jeg skal få sove godt i natt. Ja, så får jeg se hva jeg gjør i morgen da. Jeg må jo komme meg videre, kan jo ikke ligge her enda en dag. Da tenker jeg at jeg går til nordsiden av Vimavannet og krysser elva der, for der er den mindre enn på sørsiden her. Så lettere å gå over. Og så krysser jeg nok på sørsiden av Steintinden. Eller nordsiden, jeg har ikke helt bestemt meg nå, for jeg kommer jo ned på Tjukkelvannet på andre siden der uansett. Kan være jeg går videre til Solskamkjønnen med en gang, eller at jeg finner et ålreit sted langs Store Tjukkelvann. Jeg er ikke så veldig kjent rundt akkurat det vannet der. Ikke det heller. Så ja, det blir spennende.